Det näka som är slett ikke har hugsa om. Men som jeg trygg ved god hever planlagt. Og så han kalla I meg I 2008 at tog jeg King James-bibelna. Eller 2006, men det byrja I 2008. Og så teksteren livor rattlisen I fyrstu syftu I 2015, og almanna kundger I han, eller almanna, kundger I han, og heimasøyne, talgilt, som en pdf, og I 2015. Nu kommer vi fram til 2016, og nu kommer føreska King James av prente. Jeg sitter akkurat nu rattlese, så hugser jeg, til reformationsår I år. 2016. 500 år siden reformationen byrja I. Og føreska King James hun bygger, altså hun er tøying av King James Bibelen, men her stendur fremst at hun at jeg det var opp samanbering og råføring vi, og tilstolan opprunalige Luthers heilige skrift fra 1545. Og 500 år, ja. Det ikke småvis. Det altså helten av 1000. Og heter en ordentlig verre. 2016 en ordentlig verre, varst du. Og I kristenhøytene, altså kristendommen alvorlige høtter, just som han var. Og I 1516, han var alvorlige høtter, men det var myrkelsens krefter djeva trust I møte kristendommen, men så ryser opp at det møte, og sannløgjen sprøyger fram, og katolisismen som en helvetes liggen ur enda og I annan, bokstavelig altså, nå bannes de ikke, og paven som vikarer satans, han ble så sorglaver til av Luther. Og sannløgjen kom fram, og all Norrlandene gjørdust protestantisk, luthersk, sannløgjen kom fram. Det ble ikke alt frelst her vi automatisk, men frelst og bådskapen kunne leva. Generelt. Og sannløgjens år kom fram. Og hva hendte, og så det til at fyrre tal jeg nevnte, 2015, da kom føreska King James ut talgilt, for første fyr, alt som en altså, lagt ut 8. mars 2015, ut av heimasynet køyad VFO. Og hva var det en verre av? Jo, 500 år siden Textus Receptus kom ut av prent for første fyr. Det var I 1500 år. Nei, var det ikke. Det var 1516. Orsaka meg. Men lukka meg ikke, 1516. Nå hun kommet her, og just og I år det 500 år siden tropauten fanns her sted. 500 år. Og det menn som jeg kjenner her aloi, som færre ser en affær til Tyskalands. Ja. Her som Luther nelde tesenar, ter 55 tesenar av kyrkjedidnar I Worms, du varst. For færa seg en affær. Jeg skal ikke si en apøylagrunnsfær. Det så katolsk, du kavhøy lort, og nakka kavhøy lort, du varst pøylagrunnsfær, kåra bokvalt. Nå er det færa seg en minnesfær, at lukka opp, endurlukka, skav I moldene, kan man säga, atter til her som det hele hentet vårt for 500 år siden. Tar færa seg til Tyskalands og en ferie, til Worms og Wittenberg og Erastane. Jeg færa så skal jeg si at her til Prag,
til Prag i mai måned. Sjálvan bojen her som Jan Hus var brendra bali av synagogo satans, katolsko skøtt i kyrkjene. Kyrkjo antikrists. Og ta jeg veri her og i Prag og suttje standmyndene av Jan Hus at Horjun her ta leipi mar opp av standmyndene og gjeili ut av henne enske tunko at paven enn antikrist og katolska kyrkjan enn skøtjan i oppenberingene seitjan vende til dom Pragbygvar. Amen, amen og amen. Så renner jeg meg sted. Du er vant til politiet over kjøtt. Man tar halda til en nåhesten her, råpar, at holdt noen, har man hevna bom-bom-bugjen, at man vært en arabare, så sender 2 politibilar etter henne på en av veien. Så det til. Så renner man seg sted. Edla ikke. Det færre, whatever. Men det må jeg gjeras, ettersom jeg her. Og så Jan Hus, han levde just 100 år, Arjen Luther. Han var opprunnelige katolske prester, så skammelig som det er. Så skammelig som det er. Men han fikk fætter i skriftene, og han begynte å skilja. Vars du Det høyla byrja i vi John Wycliffe i 1370 og forskjellen. Han var lærere i Oxford, og han var en personlig tryggvant frelster med over. Og hei skriften der av latuine, men ikke bare vulgate. Det har alltid vært i sirkulasjon og en eldre versjon enn vulgate, som en textus receptus biblia. Hon kallast tan gamla Itala, edla tan gamla latunska. Hon fra 820, og hon sujustidlast vi King James. Hon var i sirkulasjon, tog at ui Wycliffe biblene finner du imsar lesehatter, som textus receptus, ikke alexandrisker. Vulgate var en alexandrisk bibel, varst du. Som bygges av Bibeln som Konstantin, første paven 311. Kauhain Lorstenda Drumpur fikk Eusebius fra Caesarea å gjøre seg. Han fikk han å gjøre seg halvtrus bibler. Og Eusebius fører ned til Alexandriu og bygde sånne bibel av alexandrisk handrit. Det han som kallas vulgate, varst du. Grunnleggjande. Og nå er det her Bibelen tja Wycliffe, ja. Og han var så lærere her, og her kommer nemengar fra Bohemia, som i dag Tjekkoslovakia, her som Prag Nemengar kom herne til Oxford, og var lærter av Wycliffe. Og Arne for atter så hadde der avskriva all hans rit, alt som han skriva, avskriva det, og fører vi kopien av tog til Prag. Og prætika av her, og her kom en sånn undergrunnsvesingarrørsla i Prag. Og her fra sprettur, Wycliffe levde i 1300-tallet, og så kom han fra den første andre, ta kjemmelsen Jan Hus, og han en avleggare av oss nere som hadde finnet kopiene av skriftene til Wycliffe ned til Prag. Og han gjerst så katolskur prestor, så skammelig som det og ikke kan være nyarligere enn det. Og han tog jo så bibelene til bohemist, tjekkist, ja, hina bohemiske tunko. Ja. Og her som vetting, han prestor i en kyrkje som kallast Bethlehem kapelle, Bethlehem kyrkjan. Og prætikar her,
han fer fotla kyrkjo til han prætkar ur Bibelen som han har tøyt. Og han kan ikke, han nær ikke a prætika øyna for han har prætika fløyre ferir kvann sånne det. Så han har fotla kyrkjo ødelig ut, fotla kyrkjo innatur, og så må han prætika omatur. Og han sender ikke messar her, litter hendur som øysprestur. Nei, han prætikar øyne male som til skilja. Tar egna male. Og han skipar fyre, han ber så i bandi at de synsja salmasong, at tar egna tunko, han sender ikke messar eller tøyni her på som han ikke forstendur, det er bestil. Og det er som en vetjeng i. Og katolske lorstenda dævlaner, heta han, teka han, sette han i fangsel. Og akkar han fyrir kettarui, sier til at han er påstå at han er 4 personer i 3 øyntene. Det har han aldri sagt, sjå han ikke. Han var en rattboende fleste mevor, rattlærande, rattboende. Torvar kettarner. Da tog han så, fyrir en dømstøl, og dømte han over en kettara, gjørte han av kron og skrev av heresia, tegna av døvlar av krona, og sette kronene av hans høvor. Og førte han ut om stegen og brente han av balet. Jeg glöm när det var, jeg må hitta ikke etter når det var. Det var 415, satt av juni. 415, 600 år siden. 602, var han brender av balet. Og Herren god, halvtjanten, sier vi han at tar kunne teka gasene. Varst du, hos mest gas, Jan hos, Jan gas, gasen, tar kunne teka gasen og brenne henne, men om 100 år fer jeg røys opp en sven, som tar ikke for å knekka. Og til det som sier der, at 415, og så 1515, ta byrjar Luther, av klestron her som han ta byrjar det gang opp for noen, han leser skriftene, han leser romerbrevet, han ser til at frelsan av nøye vid trygg, utan gjerningar, han vært en gjerningstrælur, en lauartrælur, rønt at det toknast gode hvis en gjerningun tar byrst til, men så gongt opp for henne at det verskjer fullgjørst, han skal bare trygg og tekka mot det. Og til at han tappar inn i verskjer som Jesus gjørst vi trygg, og til sånn at kjem nøyen i hverandre, og han var endeføtter. Men det lukket som stivust spekliga fram, men så kom han fram til 31. oktober 1516, her i Luther teker og han alltså i hela vanligheten skriver sig 55 tesen här han blev så ytterligare i det att en mervgånger och seller avlat för att bygga avlat för seller syndarna förgivning under katolska kyrkan för att bygga nutja Petrskyrkju i Rom var det Petrskyrkju det han Petrskyrkan som ständer där hon har byggt avlatspenninge Horropenninge, skøtjehøyro, og avlatspenninge byggt opp vi. Og skal si at her var en som het Johannes Tetzel, og en devel i Holte, som gikk og som var høves primusmotoren at han fritt her. Og savnende penningen selger seg avlatene, og tar komma så til, han kommer så til Wittenberg, her som Luther doktor Luther, hva er en doktor? Jo, til en som lærere av en universitet, her var et universitet, her var en første som Friedrich, var ikke så sånn at, jeg halte det, som dømte vel Luther og ville verja Luther. Ja.
Men, ja. Nu så 500 år gingen. Og her fera li ur Førjun, som teler godt 100 folk, ny til Wittenberg. Men som sagt, jeg kommer ikke vittikon, jeg fer til Prag. Til Prag, ja. Jeg sier dem at tar attarfeir Jan Hus, han hei ratt. Det var rett som han bo i dem. Det skulle komme atter til. Det er sånne trunna som han gav dem. Her i 1415 og æren til. Brendur av balle. Herren sier vi igjen at om 100 år, før han har røysens venn, som synagoga satans katolska kyrkjan ikke før å kunne knekka. Det er som knai knorlur, Luther. Da knekka han ikke. Da finner ikke brent han av balle. Nei. Han kregveis her av Varsburgslotten og han tog det Nya testamentet på 2 måneder. Og Bibelen på 2 år, cirka. Ja. Her var ære som hjelpte honom vi allar Bibelen, men han tog det selv Nya testamentet. Knektar, ja. Hjelpte honom vi allar Bibelen. Dr. Martin Luther, ja. Vi fylgjer ikke Luther. Nei. Luther og Jan Hus, som en Wycliffe, og som en kvart her vi altså vi setter der høgt og æro, du vet, mannamidlum. Men som deilige, føylande menn, som Herren av sin nøye fikk lov å bruke til at byrja nekka. Men vi bare teka vi tog som tar satt og at det her vi fylgjer dem ikke tøymon, vi fylgjer ikke Luther, Gemmakraft. Vi fylgjer Jesus. Ja. Og vi teka vi tog som han sier okkur, det som han visste okkur i Guds år. Han visste okkur, hikk hva Guds år sier, hikk. Nei, men visste det okkur. Det tar vi teka vi. Og vi bytja Guds år i 2016. Og så vi fram ettene, inntil Jesus kommer atter og nekka vel trett. Herren signet til tess. Amen. Navnet som jeg løyde etter, som ikke kom fram til på en av Jan, det var han hjelparen til Luther, det var Philip Melanchthon. Anju Plankton a gjera. Anju Plankton a gjera. Og anju Platon a gjera. Men Melanchthon, Philip Melanchthon. Og jeg kallar det knektar, ja. Det er onkur at Ove Oxenknekt. Det var knektar, altså knektar og knorlar, Ove Oxenknekt og sånn. Kom vi en knektur, kom. En søyer, troskur knektur som ungen knekkar. Troskur knektur som ungen knekkar. Kom vi til, kom. Troskur som vet ikke kvett. Rigg av stale, som ungen får bøykt eller knekka, eller bøy, eller nekka som helst. Revolver til oss, fader en rigg hver, som Ove Oxenknekt, og Philip Melanchthon, og Martin Luther, og Jan Hus, og John Wycliffe, og Gauer, knorlar, og knektar. Kom. La meg si det røyt. Nå nevnte jeg Ove Oxenknekt. Jeg helt at det var en av reformatørene, akkurat som en av dem som hjelpte Luther. Philip Melanchthon var en. Jeg helt at en av Oxenknekt, nå har vi googlet på Oxenknekt, nå det ikke rett som her. Nå det en med som spalte vi i Luther-filmen, som jeg har hukket etter en 4 ferier. Han et Oxenknekt. Og så du her, det ikke feil. Jeg sier at en av reformatørene et Ove Oxenknekt, og det passer slett ikke. Og du må skilje at det ikke essensen ut som snakker om, slett i røver ikke, og tar som ikke heva samme anda som og trygg som Luther og Melanchthon, tar du bare sagt, du tykker feil jasn her. Han slett ikke rett kjad der, Ove Oxenknekt var slett ikke en reformatører.
Men det akkurat tar som överhuvud ikke heva andan som Luther heier, og Melanchthon heier, og Jan Hus heier, og Wycliffe heier, og som heve, og som BT heva. Tar som bæra suttja fakta og søvelig tar bæra løyd etter feilun som ånder sier ikke ørlig søvelig rett utvorst, men tar heva slett iver høver ikke sannføringene og andan og troskøytene fyrir til ratta som Luther heier. Tar ikke oksenknektar. Tar ikke oksaknektar. Og det essensen ut som jeg vil djeva til her, det ver to en oksaknektur. Som Ove Oksenknekt, Ove Brim, han en oksaknektur, og en oksaknektur. Av Vetel Wittenberg, og i 2016, en oksaknektur, ver to en oksaknektur to. Sjalt om jeg tar ikke feil i Ove Oksenknekt av mennesken reformatører, la færre. Det ikke, altså, Vårt du kvært, du kan standa upp og halda en fyrlestur om reformasjonene, og hesen gjør de hatt, og hesen gjør de hatt, og hesen gjør de hatt, og ditten og datten, og alt fullkomlig ratcha der søvelitt, og du er bare en søvfrøyngur. Men hvis du ikke hever andan og trunna og sannføringsna og styrkina som Luther og Melanchthon heier, så det skræpa. Det er ikke verst, ikke for meg kossi, jeg lett ikke petti ut da. Det er nesten som jeg lett jo i. Det a vera sjálfur ein Luther og ein Melanchthon og ein oksaknektur. Ein oksaknektur. Vårt du kvært, ta jeg hugsi om Luther, ta hugsi jeg ein knavur knorlur som ikke får knekka. Knavur knorlur som ikke får knekka. Ein oksaknektur. Jeg vil være en oksaknektur. Ja. Ein einitjund og aldar oksaknektur. Og om ikke har alt fullkomlig rett, ikke veit alt og ditten, når det var føtter, når det ble brendt av balle, ditten, datten, det kommer i rett jo. Jeg kunne vite at det oppa punkt og prikk, kjent ødelnavn, og ditten og datten, årstøl, bøyer, ditten og datten, og stadig være støyn hamrande deier. Og det nytter han ikke. Du kan være en frøyngur sura frømskaparsetten og halda fyrlestrar om Luther ut og inn og være en støyndeger høytningur. Det nyttar ikke. Vær to en oksaknektur og Jesu navn. Amen. Pape fortalte meg om en eldre mann i Fugleifur som ble frelster av gammalsalderen. Han vid drukkenbolter. Og så ble han frelster av gammalsalderen, og han ble så almindelig brennand. Han slett ikke då å lise. At han vendte ta så det han ikke i 2 veker, eller trutjer. Han såst slett ikke. Og han bare ble omvendt, og han såst ikke. Hva skal han gjøre det? Han satt hjemme og leste bøyplene. Og da han kom ut etter, så døde han å lese. Han omgående då å lese, han var årblinder og laksåret. Han kom ut etter å lese funkt, en av gamla danska bøypel. Det stod lever i hånden til at han fører å møte i Silva og i Fugleifur. Han fører å møte her. Og han røste seg opp og talet om det kvita porstret. Det kvitter porstret om javre veveren til oss. Han talet, og han rimmar talet om det kvita porstret. Men han måtte ta smela porstret. Men han leser dansken til vitt porsten, vitt. Han helt av betyr kvitt, så taler han for om han rimmar talet om det kvita porstret. Og han har forkjærstet det som han sier. Men essenseren, altså, vannlete anden eldren ugenon. Han kunde ungen teka. Og han var ekta. Sjalt om han hei 8 fakta for kjerst, så var alt anna holden ut som han bær fram, var rødt. Hun var ikke for kjerst. Hun var av gode, sjalt om han hei lyser jo et år for kjerst. Sart du? Vidar porsten. Kvitte porstret. Nei, det er mjott smalte porstret. Mjavre vever for lufs, og hva det som finner det? Brøyerveveren, og vitterposter som løy til undergengs, og monger det som gengar han. Det er så vel. Oksenknekt, bup. Jeg hukte ikke etter Luther-filmen fra 2003, 4-4, for å lære nøvn og stedernøvn og dato og utanett, for å kunne halda fyrlestrar. Jeg hukte over bergtidgen av Luther-filmen 4-4, minst det, tog at
Det som jeg sa jeg fyrir seg her, fikk mot blå oppa kauka, og i høylaven vannlete. Det rørte mot hjärsta, mot anda. Tog hukte jeg etter til atter og atter og atter. Tog det følte nekka fyrir du, jeg kjenner nekka atter i tøyene som nu som vært ha. Hvis du kan lesa Luther, hitje et Luther-filmen om hans liv, det som hendte ta, og du er fullstendig aurørdur, og du heldur affram a hitje etter pavanon og klerskon og kardinalon vi undran, så du ikkje verdur a kalla det etter Luthers navnet. Ikkje verdur. Du kan takk og venda der til en kavhøytene drumpur, gjør vel. Det som jeg tås jo til her, 4 Korint 2 fra 8. Og jeg brøver, ta jeg kom til tikkara, kom ikkje vi avbærløyke av talo eller av visdømme, kun gjerande tikkun Guds visdøm. Du at jeg rådde av, ikkje at vita nekka ting tikkara mittlum, utan Jesus Krist og han krossfesta. Og jeg var tjatikken i voikløyga og i øtta og i miklare bivan. Og mun tala og mun pretikan var ikkje vi tølande i åren, av visdømme mans, men i sannvising av andanon og av kraft. Jeg tykker at trygg skulle ikke standa i mannavisdømme, men i kraft Guds. Men i Guds kraft. Det er just dette, at okkara trygg skal ikke byggjast av mannavisdømme, skal ikke byggjast av menn, nekka som menn hava gjørst, nekka som menn hava veri, nekka som menn Ja, tog var Paulus tjatøymon i voikløyga. Han var voikur til han kom her, han var ikke. Han måtte boja og bia etter andans salving og kraft inntil god byrja virka og jøgten han. Han var i voikløyga, han var i øtta, og miklare bivan, han skalv, han ristist i buksebrauken til han skulle tala. Og mun tala og mun pratikan var ikkje vi tølande i åren. Not with enticing words of men's wisdom. Av wisdom man's wisdom. Ikkje vi tølande i åren, han var ikkje sniltur, han er ikkje lært at tala vel omkring oratorer som skoj i Kjeppmannahavn. Nei, han løyd av god, han løyd av høyle andan, men i sannvising, but in demonstration. To demonstrate til å vise at nekka er satt, men i sannvising av andan og av kraft. Det vil si anden virka i jøkken han, Guds kraft virka i jøkken han. Ta han løyd fullt og fast av god, og ikkje av seg sjálvan, ta kunde god bruka han, såløys eit. Ja, såløys eit, det stender her, eit tykkara trygg. Det vil si, fyrir eit tykkara trygg skulle ikkje standa ui mannavisdømme. Torra tryggvinn til tømmen Korint, hun bygdes ikke av Paulus, til Paulus var han ikke, det var ei sunt at så ut her. Men ui Guds kraft, det vil si Guds kraft, det som god virkar, torra trygg bløyv av god, hva han er virkar jøkken Paulus, og hva han kunde nu virka jøkken teg og ui tøymon, tøy til at du tidsi møt i hånden, tidsi møt i Jesu, og kom til Guds jøkken Jesus Krist. Hatt det her, hette er essensen ut som jeg har sagt det. Gjør så vel, Jesus sikker det, amen.